Velkommen til podcast Kleive. I dag vi så heldige å ha en Svein Årseth på besøk. Svein Årseth, han har haft det meste av sitt yrkesliv ansatt i Brødren Midthaug. Og Svein, du kom her i 1962. Ja. Kan du fortelle litt om, hva var du som møtte deg da? Hvor stor var Brødren Midthaug, og hvor mange var dere? Nei, det var ikke mange. Det var eldre karer, så var det litt små ungdommer. Ja. Og fikk med sånne forskjellige jobber da. Ja. Og den tiden var det rattkjelke og sparka, og så var det sånne, hva jeg kaller så det, slurske båren, så store. Ja, så store båren, ja. Ja. Så begynte jeg å, i gruva, ja. Begynte jeg å jobbe litt der, og så begynte jeg å forskjellige annet da. Så begynte jeg på stegene og lage spor i tre, så når jeg skal svese fast, så sette jeg fast. Ja. Det var nesten første jobben her, jeg bestod der og når han sluttet så kom en annen og begynte. Ja. Så når neste mann kom inn da, så fikk du prøve noe annet? Ja, så begynte jeg å få gruva der i, og så begynte jeg å sveise. Hva var gruva for noe? Gruva? Ja. Det var sånne pinja. Ja. Som varmet opp og sånt der. Smidde? Smidde, ja. Hva brukte de pinjaen til? Til rekkverk. Ja. Og det var, når jeg husker når jeg kom her nå, så var det du og Magnar Gurslås, var i hvert fall første ånd, Svein, nei, noen Kjell Soli. Kjell Soli, ja. Ja. Var dere som liksom holdt deg ned i første etasje? Jo. Så sveiste vi vagnene. Ja. Og det sveiste vi på vinterstid. Ja. Og så morgen, og så begynte vi å sveise sammen. Ja. Og så var det litt uheldig, og man en som fikk nesten et lag ut av seg, ja. Det var på en annen etasje. Ja, det var rør eller noe sånt, det var når han, det velta ut over en Olaf Botteli. Ja. Så det var en 4-5 mann for å løfte opp alt hele greia. Ja. Lå han under der? Ja. Han kom fra til det veldig? Ja, han kom, gikk bra da. Uskad? Han var mest opptatt av? Han var så, vi har fått den opp, og så spratt den opp under for han skulle hente noe. Skoen sin? Var ikke det, ja? Skoen, ja. At det tok ut av skoen når dere slepet den ut av hjørnestabelen. Ja, og den får jeg under da, skra i han. Ja, helt utrolig. At det gikk bra. Men så kom det, vi vet at i 1985 så fikk vi vår første sveiserobot. Da var det du som ble satt til å betjene den. Ja. Og da ble du stående med den sveiseroboten du til, helt, ja. Helt til du var pensjonist. Ja. Så fra 85 da, frem til du ble pensjonist i 2006, ja. Måtte ha vært, så var du robotoperatør. Ja. Kanskje, var det? Det var fin jobb. Ja, fin jobb det. Det var kjempejobb, jeg slet meg ikke ut da. Det var bare mat, roboten. Ja. Og han sveiset ferdig, og så la han litt rett til det vi skulle ha, og så tok, når han var ferdig, så tok vi turet, og så først sveisen han da. Ja. Og så tok vi turet det som var, og så hadde vi tiden, og så ventet vi til han var ferdig igjen da. Ja. Så vi hadde kjempebra. Trives godt med det? Ja, det trives med. Så det var en kremjobb det? Ja, premie. Premie det? Å få stå på sveiser og båt? Ja. Ja. Det var den første sveiseroboten, og vi har jo fortsatt med sveiserobotene i dag, og da, i dag er han flyttet fra den fabrikken, gamle fabrikken, ja. Til den fabrikken, den nye som vi bygde da, i 2007 da. Mm. Så der står sveiserobotene i dag. Så kom den nye nå som Magnus Fostervold brukte. Ja. Så han sveiste litt annen dimensjoner, og så sveiste han, vi forsøkte å sveiste steget. Ja. Steger og platå. Ja, da hadde dere to sveiseroboter den tiden da, i kjelleren her, og i det vi kaller Hall A da. Ja. Og den ene av de robotene er en av den som ble flyttet inn til den nye fabrikken. Den går fortsatt. Ja. Den går fortsatt?
Når gamlingen har kommet på lager. Ja, den er pensjonert. Pensjonert, ja. Kan du nesten si om Kleive? Nå har vi jo på en måte fått litt revitalisering her inne. Da. Jeg opplevde jo det at jeg var på fotballfest her nå, og så så på bilder fra gamle dager, og da så jeg jo Svein Årseth, han var en habil fotballsparker. Ja, jeg spilte fotball. Spilte A-lagsfotball til du var en voksen mann, du? Ja, jeg spilte fotball på A-lags til du var et voksen, ja. Og så trente jeg damelag, trente jeg guttelag, altså for forskjellige tider da. Ja. Og et og damejentelaget, det var at jeg fikk seg stor premie i Oslo. Ja. Men du selv, hvor lenge var du aktiv fotballsparker selv? Du var passert 40, du? Jeg spilte fotball til høsten var nedlagt. Du ble slått sammen med Hjelseth? Ja. Så ble Hjelseth Kleive? Ja, jeg var med litt av de også. Ja. Så fotballen, den betydde mye for samholdet? Ja, det er det. Møtes flere ganger i uka da? Ja. Først, jeg trente jentelag, damelag, og så begynte jeg å trene sånn småguttelag. Og da, vet du, når jeg skulle spille fotball, så fikk jeg ikke barn å se, så jeg la på et huet, da. Så jeg var T-slag. Den var ung, da. Hæ? Den var ung. Den var ung, ja. Ja, ja, ja. Nybegynner, ja. Var din familie, det her, vi snakket litt her om det med tønneproduksjon. Hvis du ser tilbake på Kleive og historien her, tilbake på begynnelsen av 1900-tallet utover, så var det jo tønneproduksjon her nede ved sjøen. Ja, sjøen der nå. Årsettbrygge, som vi sa. Sommer. Kan du si litt historie om Årsettbrygge? Var det din familie som hadde den? Jo, onkelen min. Onkelen din, ja. Hva hette han? Emil. Emil? Ja, Årseth. Emil Årseth? Ja. Han hadde Årsettbrygge? Ja. Far din, han hadde? Drosje. Hva han hette? Odd. Odd Årseth? Ja. Han hadde taxi, så vi sier drosje. Så hette drosje. Ja. Men den der tønnefabrikken, den produserte jo tønner da, som gikk til, ble den eksportert her ifra, eller hvor havna de tønnene? Det kom båt ja. Og hentet deg. Ja. De hadde samme båten som bestandet faktisk. Ja. Fra Ranvika. En båt fra Ranvika? Ja. Og hvor frakta han tønnen han? Sunnmøreplass. Sunnmøre? Ja. Det var Ålesund og Sunnmøre som var kunden for tønneproduksjon. Ja. Og der tønnen der ble brukt til sild? Eller hva type fisk var den var brukt til? Nei, hva var saltet oppi? Det var fisk og sånt. Det var brukt til salting av fisk da? Ja. Var det mange... Det var en stor aktivitet da der i mange år? Ja, så var det nakken da. Ja. Hadde tønnefabrikk. Så der var det to tønnefabrikker vegg i vegg? Ja, så sagbruk utom der igjen. Ja. Men hva så høyde sagbruket da? Aksdal. Aksdal, ja. Men det var jo et lite sagbruk, eller nede med nakken også, eller årsett da? Nakken også. Ja. Ja. Det var et lite sagbruk. Ja. Men det sagbruket var det egentlig til tønneproduksjon da? Ja. Da kappet opp av materialen og på tønnefølger og stablet den opp og fjellet den inn. Ja, det var en historie der. Og skaret, vet du. Ja, jeg har sett bildet. Ja. Du ser bildet, du ser en lang rader med tønnestav oppover på nedsiden der nå. Da fikk jeg for stykker, ja. Men ikke stykker. Akkord? Ja, akkord. Ja. Men når du vokste opp, var det mange butikker på Kleive da? Jo, det var Tørresen. Ja. Og så var det Nakken, og så var det Vatne, og så var det Vik. Og Bakeriet, Holm. Ja. Så Tørresen der hadde sånn konfeksjon, eller noe sånn... klegreier. Ja. Så hadde jeg bensinstasjon. Ja. Der nå. Hvor lå det her? Ja? Rett ned i Bedehuset. Det var en liten sånn... fullte bensin der. Ja.
Konfeksjonsindustri hadde vi en del på i en område her i din barndom. Ja. Ja, det var jo han Amundvik. Amundvik, ja. Amundvik. Ja, ja. Men han drev ganske stort. Ja, det var mye sydam også kom dit. Ja. Fra Nord-Norge. Ja. Og søsteren min jobbet nå der. Og... Ja. Det mange av de sydamene som kom hit ned som... Ja. Fikk fast følge. Fikk fast følge. Ja. Og det var... Det var gode år da. Jeg hørte om han sa det, at det var ett år så kom det 45 sydamer, flyttet ned til området her en høst, fra Nord-Norge. Og mange av dem ble etablert i området her. Det var, jeg bodde på huset Endrevik, ja, ja. Første etasjen. Ja. Og der var det eleven, vet du. Frieren for opp stedet, vet du, og dunket, og de hadde sovet på samme side. Ja. Så en mann da, som jeg får jo noe ut, og han stakk av, og han får gjennom, jeg vet ikke hva som han greide å komme seg gjennom døren og vinduet. Han sprang. Og det var. Og så endte det, så jeg prøvde å kaste stein, og den stenen kom alltid ikke senere til oss. Ja, men der inne var det konfeksjon i kjelleren der. Mm. Så det var det som var, han hadde hus og konfeksjon i kjelleren der, men han hadde jo også, Endre. Ja, Endre det. Endrevik. Og han Amundvik, han var lenger ut. Ja. Så det var, den drev konkurranse der, eller det drev i samme bransje. Ja, det gjør det. En annen ting, nå har vi nevnt, det var 4 butikker. Ja. Det var... Det var der på Istanbul, det ble ikke mer enn gammel. Ja, på Tive, men så gammelsetter da. Gammelsetter, ja. Jeg bodde da 18 der. Ja, ja. Nærmeste butikken. Ja. Når det var jo fjerdens efterfølger, var det? Efterfølger, ja. Ja. Den butikken måtte ha vært der siden nesten før 1900. Ja, det måtte det. For den har jeg lest litt historie om da, ja. Og så hadde vi inne på Ista så var Tive. Tive, ja. Ja. Men så hadde vi også dør- og vindusfabrikk på Kleive. Sotnakk trevare. Trevare, ja. Det var jo produsert mye dør og vindu der. Det var jo, du husker jo godt, jeg tenker at den fabrikken var jo i hvert fall i drift i 18-20 år. Så arbeidet der laget kister. Ja, de gjorde det? Ja. Ja. Og det var ned til sjøen, den bua der som vi hentet stav. Ja. Så måtte vi gå inn der. Ja. Så det stod en stav og hadde kister. Ja. Det var litt akkurat. Ja, men det var tom. Det var tom, ja. Ja. Nei, det... Og så snakket man om at det var slakteri på Kleive. Slakteri, ja. Det var en... Peder Olsen. Peder Olsen? Ja. Hadde slakteri? Ja. Hvor lå det han? Det ligger utom bensinstasjonen. Ja. Det var et bygg på utsiden av oppkjørselen der før. Eller lå det rett ut med bensinstasjonen der den er nå? Ja, det ligger akkurat det så Sotnakhuset. Ja. Litt innom det. Ja, for dere mener at det var et bygg. Ja. Ja. Det var det slakteren. Ja. Så hadde den en sånn stort nest, så var den i sjøen. Ja. Og der den kakka i høyet og parterte den. Ja. Men og da solgte den det der, det var til lokalmarkedet da? Ja, salte til lokale, ja. Ja, så når man skulle handle kjøtt, så gikk man til slakteren? Ja. Og når man skulle kjøpe brød, så gikk man til bakeren? Ja, han var flink. Da kom like til fra Molde for å kjøpe småbrød og brød. Ja. Det var helt sant. Ja, jeg husker jeg det når jeg var guttungene, at det var brukt av god. Ja. Bakevaren hos Holms Bakeri. Det var det. Men var det en Asbjørn Holm, eller var det en faren? Asbjørn også, faren begynte da. Ja. Han husker ikke hva den heter. Han... Sigurd burde huske han, for det var... Altså faren til... Far til... Luringen, så vi sa. Asbjørn. Far til Asbjørn. Ja, det... Asbjørn. Asbjørn, ja. Han, men det var jo sånn da som baka da, tok over og baka. Kjempegodt mat. Ja, han var veldig flink. Det var jo et
det var jo et omfattende næringsliv her inne da. Ja, det var det. Og det helse da. Ja, det, vi heldte jo på. Ja. Men det var jo et, det var mer, det var flere små den gangen da. Og så har det vært sånn at utviklingen her inne, den har jo ikke peket oppover hele veien, for å si det sånn. Det er jo en liten bygd. Men nå har vi fått ny butikk. Det er kjempebra. Fantastisk. Ja, fantastisk. Ja. Det var løft for bygda. Bygda, ja. Ja, flott ble det også. Jeg ble der en torsdag, eller fredag, i kona og Per og Vigdis. Og dere var nede på første. Ja, på restauranten. Ja, restauranten, ja. Og det var fullt av folk. Ja. Det var kjempebra. Det blir helt sikkert nye muligheter nå i jula. Ja, det blir det. Så da blir det, du kan tilreisende, utflytte Kleivinga, møte bygda. Og se noen klipp og hår og greier, det har kjempebra det også. Ja. Den der, den nye butikken da, den kom jo på, den, der det Midthaug-huset lå, så vi sier. Ja. Og men det Midthaug-huset, det var jo kjøpt av min oldefar, Mathias Midthaug, kjøpte jo det. Men han kjøpte ut av Eivik, og der har vært handel før. Ja. Så det var brukt til butikk og frisør og slikt helt, så det var bygget på 1860-tallet. Og så kjøpte, leide han det da fra begynnelsen av 1900-tallet, og så kjøpte han det, tror jeg, i 1908-1909. Men så har det nå stått der da, og så... Var det jo egentlig, det passet jo godt da, at det var der den nye butikken kom da, som fikk den plass til å greie å gjennomføre. Jeg tror det blir mye folk som handler der. Ja, jeg håper det. Ja. Og nå har vi, og så får vi sykehus, 7 kilometer fra Kleive. Hva skal vi si om det? Ja, du synes det er kjempebra. Målingene som var det dum der, så ikke fikk det på målet. Ja, jeg snakket med, det kan vi si. Men jeg tror liksom at det endte opp da. Først var det Kristian Sundrein som ville ha et sykehus. Ja. Men det hadde vi ikke tenkt at det skulle ligge på Hjelset. Mm. Men der havna det, og det har litt med kjøttvekt å gjøre, tror jeg. Hvor det mesteparten av folket bor og sånn. Og nå havna det på Hjelset, og når de kjører utover og kommer over Eiebakken og ser alle lysene der ute, det er bygger som helper å komme opp nå, så ser du som det er et stort cruiseskip som har kjørt på land. Ja. Så det er jo fantastisk. Målingen ser det at alt for langt å kjøre til Jensen og til lege. Det er praktisk for oss. Ja, praktisk for oss. Ja. Kutta, nå var det 27 kilometer omtrent til sykehuset, så nå er det 7 kilometer. Vi kutta med 2 mil. Ja. Så det blir litt sånn rart. Nei, skal en tur på sykehuset, så er det 7 minutter, så er vi der nå. Ja, ja, det blir artig. Kjempeflott, ja. Ja, ja, det blir jo artig. Du, Svein, du er jo en... Du fortalte jo det at du har drevet mye med fotball, for det har du gjort. Du var en aktiv fotballspiller, og når Kleive var i sine velmaksdager. Ja. Men jeg møtte deg jo, har jo møtt deg mye på fjellet også, på ski, og... Du liker det. Ja, jeg har en svær kone som er flink å ta meg ut, og dra meg ut, og sånn at du skal ut og gå. Og ut og gå ned på ski, og sånt og der. Kona er flink å ta meg ut og lufte deg. Og ut og ja. På tur, ja. Og opp de forskjellige plasser. Ja. Skytebanen inn, gå rundt skytebanen inn. Ja. Så det er kjempebra. Ja. Så er det hvor jeg er aktiv på jakt da. Ja, jeg husker jeg, vet du noe, at jeg tog meg fri en dag, og så skulle jeg gå på skåla, husker jeg det? Ja. Og jeg visste, du satt der altså, så skulle jeg skremt det, så du skulle bare visst altså. Men jeg kom opp på skåla der en eftermiddag midt i uka. Ja. Det var, kom litt snø oppå der nå på toppen. Og når de kom på det, de var helt sikre på at de var alene. Det var 2 ryper på tur opp. Så kom jeg på toppen der, og der sitter en kar med ryggen imot. Jeg så ikke hvem det var. Så jeg måtte liksom liste med litt sånn... Ja, vi måtte jo lage litt lyd da, like at de ikke skulle skremme vedkommende. Men jeg må jo innrømme det at jeg har en viss vei, at det var du som skulle ha gjort det da. Men det du gjorde, du gikk før meg, og det flagget opp i rypet, ja. Jeg kunne ikke skyte.
Nei, vet du, vi en naturmann, jeg vet du, som sørger for å... Så jeg flagget av sted, så jeg slo rypen. Ja, ja. Tror du det? Nei, men du var nå på toppen når jeg kom dit. Ja. Og du brukte å sete der nå. Ja, ja. Så jeg er jo skjønn, bruker jeg å gå på jakt. Ja. Er du skjønn? Jeg er jo skjønn, ja. Hvor du overnatter han da, eller kjører du bare dit? Nei, jeg kjører på den hytta her nå. Ja. Er du skjønn hytta? Er du skjønn hytta? Ja. Ligger der. Ja. Vi er sånn sveinsrolig. Ja. Og så skjøter vi noen ruper da, vet du. Og så var det noe en gang vi kom gående nedover på skålen da. Flagget opp to ruper. Dunk, dunk. Stopp begge. Og da ble det rypemiddag. Litt lenger ned så tog jeg etter. Så jeg hadde tre. Ja. Det var ikke noe problem å legge ned rypen. Nei. Nei, men det er bra. Så det er jakt det, men jeg driver ikke med jakten lenger nå. Jeg skulle jo på skåla i årene. Ja. Men det var et store protester, men etter skal jeg lure deg land da, for jeg skal si at jeg skal bare gå en tur. Ok. Så er kona da? Det var mye, ja, unger nå, barna. Synes du at du begynner å bli voksen? Begynner å bli voksen, ja. Hvor gammel er du borte nå da? Jeg er født i 39. Ja, så du er egentlig på 83 år du da? Ja. Blir 84 i kommende år? 13. februar, så du er 84 år. Ja. Og da får du satse på at du kommer på rypejakt. Ja. Ja, det er bra. Ja, det skal det. Du har jo holdt deg med god helse. Det må jo være litt sånn, noe til helse tar du jo vare på selv, men du har jo vært heldig da, eller livet spesielt? Nei, jeg har trent bestandig. Jeg trener på helsestudio og trener hjemme. Ja. Og går turer av forskjellige ting da. Ja, ja. Fjell og... Ja. Og så reiser jeg alltid til syden og gjør det lange turer. Ja. Så du passer på å holde det i form? Form, ja. Ja. Ja, ja, det er bra. Så du, men det er oppskriften? Ja, oppskriften er det å holde seg i form, ja. Bevegelse. Hvis du setter ned en vekes tid, så har kroppen, i hvert fall i termin, det er kanskje vært litt rolig. Så sommer tider, da kjenner jeg at kroppen ikke sånn skal være, så Nei. Du må begynne å trene, så da kommer den alt. Ja, så du kan ikke ta store pauser, lange pauser? Nei. Så du må holde jevnt og trutt? Ja. Det var mye gode historier og mye kameratskap i det her. Og så en gang i år eller to så måtte dere stille opp da på Kleive skytterlag og være anvisere. Ja. Det var litt artig. Det var jo en sosial happening der Kleive skytterlag var jo kjent fordi at de hadde gode anvisere. Ja. Og hadde anvisere på hver skive da. Skive, ja. Og så var det viktig, for at her var det noe både servert, ja, var det noe mat og drikke da? Da jeg stoppet han i skiven siden, for nå skulle jeg ha noe å drikke. Så jeg satt, ja, jeg husker det var som protest, de dro skiven i halvposisjon, ja. For nå var det gått tom for... Fagdinn, han foraste og kjøpte alt. Ja, og fylte 80. Ja. Så det var fagforeninga i her anviserlauget. Ja, det gikk bra det. Kan du si litt om hvor det var? På midten, i tidligere tider, så var det jo sånn at da satt jo alle karrene, og det gjør jeg å fortsette, eller noe, både damer og karrer da, men dere hadde lunsj, ja. Og da var det... Det var ikke mye som egentlig ikke var diskutert der. Nei, det var ikke noe som skjedde, det var ikke noe som skjedde på fast på Kleive. Ja, jeg tror det at, og faren min han var jo rast hjemme da, og han for jo hjem til lunsj, ja. Og den gikk jo ned på høykant, så han fikk med seg de siste 10 minutter av lunsjen. Og jeg tror det er at det var ikke mye som ikke dere visste om. Nei. Det er helt sikkert. For det var alltid noen som hadde noe å bære til torgs. Ja. Det var mer som et etterretningsvesen. Ja. Vet du, hva skjedde i dag? I går? Ja. Det var jo ikke noe flering. Ja, det var jo ikke noe flering. Det var et godt liv da. Det var et godt liv? Ja.
Du hadde det godt. Ja, kjempebra. Da vil jeg benytte anledningen, Svein, til å takke for at du stilte opp her nå. Ønsker deg riktig god jul og til deg og din familie. Kjempekjekt. Yes. Yes, yes. Takk skal du ha. Ja, så god.